Kjære landsmøte, dirigenter. Jeg har lyst til å snakke i dag om noe som engasjerer meg veldig. Men i motsetning til AUF, så skal jeg ikke bli hverken hissig eller aggressiv av den grunn. Jeg skal snakke om den saken som viktigst for ungdom flest når de skal velge sin stemmeseddel. For noen så det frikortgrensen. For noen så kan det være lavere avgifter på alkohol og tobakk. Men den viktigste saken for ungdom når de skal velge sitt parti, det skolepolitikk. Og skal vi i FRP få velgerne til å se at vi har en god skolepolitikk, så tror jeg nøkkelen at vi må vise at vi faktisk bryr oss om det folk flest bryr seg om. Og det folk flest bryr seg om, det en skole som ser hvert enkelt menneske for det menneske de med sine egenskaper. Problemene med norsk skole i dag åpenbare. Vi bruker mye penger, men får middelmådige resultater tilbake. Det ikke greit, og konsekvensene dessverre store. En av tre dropper ut av videregående. Mange blir fortsatt mobbet med katastrofale konsekvenser for hverdagen og kanskje fremtidig liv. I andre enden av skalaen så det sånn at de aller, aller dyktigste elevene, mange av dem får ikke oppfølging eller tilpasset undervisning. Og jeg mener særlig at vi ser norsk skoles mislykkeshet på trygdestatistikken. Nylig så kom det frem at det også i 2014 så økte antallet uføretrygde i Norge. Og de siste årene så det vært sånn at det unge under 35 år har stått for den største delen av økningen. Den viktigste grunnen til at unge mennesker blir uføretrygde, det psykiske problemer. Og det må jeg si at det ingenting som så trist som når unge mennesker faller helt utenfor og må se at jevnaldrende får seg utdanning, karriere og jobb. Det her Arbeiderpartistaten på sitt aller, aller verste. Og det skal vi påpeke gjennom hele valgkampen. Fordi vi i FPU, vi skal nå ut og drive valgkamp. Og vi har løsningene for å løfte norsk skole. Vi skal vise gjennom hele valgkampen at valgfrihet, det ikke farlig. Det ikke farlig at elever selv får bestemme om de har lyst til å ha sidemål. Det ikke farlig om noen ønsker å velge sin egen skole. Det ikke farlig om elevene på Mekken ønsker å skru på bil i stedet for å lære seg norsk diktanalyse. Det heller ikke farlig at de flinkeste elevene får muligheter og utfordringer så at de kan trives. Vi skal ut og drive valgkamp for mer valgfrihet i norsk skole, mer valgfrihet i norsk skole og enda mer valgfrihet i norsk skole. Kjære landsmøte, tusen takk for meg.